Går den? Å ja, de har jo kålet så lenge da. Okay. I dag er vi her utenfor Sandvika Kebab & Pizza. Jeg skal teste en kebab for å se hvor god den er og hvor sunn den er. La oss gå. Ok, da er vi klart til å bestille. Kan jeg bestille kebab hos deg? Jeg vil gjerne ha en kebab i pita. Liten, fordi jeg klarer ikke å spise mer enn en liten kebab. Og så vil jeg gjerne ha alt på, fordi man må få mest mulig for penger. Og så vil jeg ha sterk saus, fordi pakistanere spiser sterk mat. Dette her skal være ordentlig sånn kebab som du spiser på vei hjem fra byen. Ikke noe sånn med hel kjøtt. Det skal være ordentlig sånn farsekjøtt av lav kvalitet i pita, ikke rull. Det er sånn den ordentlig originale kebaben som du spiser når du er på byen, for eksempel. Her er filmcrewet. Det er de som filmer meg. Er dere også sultne, eller? Ja. Ja, da er kebaben snart ferdig. Jeg er spent. Ser veldig godt ut her, ja. Ja, takk. Tusen takk skal du ha. Oi, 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 se her, ja. Se på alle disse fargene her. Masse grønnsaker og salat og sterk saus. Dette her blir bra. Ok, da skal vi teste en kebab fra Sandvika Pizza & Kebab. Og må grave litt her for å blande både sausen og grønnsakene og kjøttet. Nå skal vi se det. Mm-hmm. Kjenner igjen smaken fra ungdomstida, fordi så lenge siden er det faktisk siden jeg sist pleide å spise kebab. Godt krydder, kjøttet er mørkt og fint. Det er ikke sånn noen ganger når du spiser kebab, så er kjøttet litt brent nesten, men det er det ikke her. Det er mykt og det er godt, men det er likevel godt stekt. Og så er det deilig med disse crunchy grønnsakene oppå, mais, løk, agurk og salat i munnen her. Men så er spørsmålet, hvor sunt er egentlig kebab, eller er det usunt? Og det kommer selvfølgelig an på hvor mye kebab du spiser og hvor ofte du spiser det, men hvis vi skal vurdere et sånt måltid i seg selv, så vil jeg jo si at her er det noen komponenter som er sunne, og så er det andre komponenter som er mindre sunne. Pitabrødet, det er jo kanskje det som inneholder mest kalorier her. Et pitabrød kan inneholde 250 kalorier cirka. Og så er det også laget av fint hvetemel, så det er også en del karbohydrater. Du får en rask blodsukkerstigning og insulinstigning av den der. Og så vil jeg også si at sausen kan være fet. Den kan være usunn, kan inneholde en del kalorier. Kommer an på hva slags saus de har brukt her. Her merker jeg at det er to typer saus. Den ene som er rød, som er veldig sterk. Den tror jeg ikke er så kaloririk, men så har du en som er hvit, som er litt fetere. Sannsynligvis laget på en eller annen dressing eller et eller annet. Og jeg merker at den nok har mer kalorier i seg. Det som er bra da, det som er sunt her, det er jo at det er en del grønnsaker her. Det er mais, det er salat, det er løk, det er agurk, det er tomater. Så du får en del vitaminer og mineraler også, og grønnsaker inneholder heller ikke spesielt mye kalorier. Når det gjelder kjøttet, så er det sånn at kebabkjøtt er jo ofte det er bearbeidet kjøtt, så det er jo ikke så bra i seg selv. Det inneholder nok en del fett og salt, men den totale mengden med kebabkjøtt oppi en kebab er jo ikke så mye, så det utgjør nok ikke så veldig mye kalorier og så veldig mye fett som totalt sett i dette måltidet her. Jeg tror at en hel sånn kebab kommer på ca. 500-600 kalorier totalt sett. Så det tilsvarer jo på en måte et middagsmåltid, så hvis du har spist en sånn en dag, så bør du ikke spise en middag til samme dag. Da bør du erstatte middagen. Og så kommer det også an på hva du drikker ved siden av. Jeg har lettbrus ved siden av her. Det er jo ikke noen kalorier her, men hvis du for eksempel drikker sukkerbrus ved siden av, så blir det en del sukker og en del kalorier. Og det er jo fort oppi totalt kanskje 700-800 kalorier på et måltid her. Og så til slutt, bonustips. Jeg synes det er lurt å velge sterk saus, fordi hvis du spiser chili, så vil det både gi en raskere metthetsfølelse, slik at du spiser mindre. Du føler deg altså mer full etterpå, slik at du lar være å spise igjen. Og kapsisin, det kan også øke forbrenningen noe, slik at du da kanskje forbrenner mer av den maten du spiser her. Hvordan vet du om maten er sterk nok? Jo, det merker du hvis du neste dag sitter på do og kjenner krydderet, så har maten vært sterk nok. Vamos lá,
Alt I alt så vil jeg si at kebaben her på Sandvika pizza og kebab var veldig god. Men spis det iblant, så det helt greit å spise kebab. Det godt? Fryktelig godt.